I fremtidshuset boliger må alle eldsteder ha ekstern tilluft. Dette får de imøtekomme de nye kravene i byggeforskriftene. Legger man feil ildsted, må man kunne oppleve at det er vanskelig å tenne opp i, glassene vil sote, og at ildstedet ikke fungerer optimalt. Dette er en av de nyeste løsningene på markedet. Dette er en moderne ildsted med integrert pipe, brandmur og imøtekomme fremtidens krav. Dette er et lukkesystem som selv sørger for å trekke kald luft inn til forbrenningen. Når man fyrer, trekkes luft gjennom luftekanalene og inn til brennkammeret. Varmluft sirkuleres gjennom luftespalter på siden. Siden pipen er montert direkte opp på ildstedet, sparer man mye gulvplass og får mange flere plasseringsmuligheter. Når man skal velge ildsted, er det et par ting som er veldig viktig å huske på. Trenger ildstedet varmluft? Hvor skal den plasseres? Og hvilket varmebehov har jeg?